Jeg vet ikke når jeg tenker på reisen, hvordan den har vært. Det har skjedd så fort alt sammen. Å gå i landskapet og plukke bær og se utover myrer og fjell, og sette deg ned og skue, ja, det er jo en stor lykke. Når jeg startet, så visste jeg heller ikke hva jeg gikk til. Man så bare på det som en sånn. Man prøver prosjekter, men nei, man kan fort trives godt i det, så da blir man fort værende. Når jeg startet i oppdretten, så jeg alle møringene og trønderne som kom opp til Finnmark og gjorde de jobbene som egentlig vi har kompetanse for å kunne gjøre selv. Så det er litt artig å være den eneste fra Finnmark som er midt ned i smørøyet på oppdrettssiden og klarer å ta kontrakter der nede. Jobben min består hovedsakelig i undervannsoperasjoner. Det går i høytrykksspyling under vann, ROV-inspeksjoner. Samtidig så er båten vår rigget for å føre levende fisk, så vi transporterer en god del fisk rundt omkring kysten i Norge. Måsøy Vekstad har vært en veldig viktig støttespiller for oss. Det har vært greit å få mye rådgivning derifra, og også litt økonomisk støtte. Så du får liksom den siste lille dytten til å komme i gang. Så de har vært veldig viktige. Samtidig så er du nødt til å ha veldig flinke folk rundt deg. Og jeg har faren min, og her har han Alexander, og her har han Martin. Og vi er en grei kjerne som klarer å gjøre gode jobber. Jeg startet på skolekjøkken og fikk tillatelse av Mås kommune. Når vi bygde ut huset, så flyttet jeg produksjonen hjem, for det ble ganske mye enklere. Men det viste seg at det lille kjellerommet, det ble ganske fort for smått. Men så bare skjedde ting i rask rekkefølge. Den gamle fiskefabrikken i Tufjord kom for salg, og vi fikk forespørsel om å kjøpe. Og da så jeg øyeblikkelig det store potensialet i å flette sammen produksjonen lokale urter og bær med reiseliv og opplevelser. Fra barnsben av så har man jo gode minner at man sprang barføtt ut i sommereng, og du har en tilknytning til naturen. Du går mange ganger den kjente løypa, for du vil gå tilbake til akkurat den steinen, og du vil gå tilbake til den utsikten. Nei, man begynte det som yngre, det gjorde man jo å jobbe på fiskebruk. Og veien gikk jo derifra til fiskebåter som leverte. Så man prøvde seg jo der. Og da var det ingen vei tilbake. Nå har vi jo nylig fått tildelt krabbekvote til oss i kommunen. Det var nå egentlig det som gjorde at jeg torde å investere i båten. Da har du litt mer å falle på. Båten min heter Rolsøya, som er 35 fot kjørsk. Det er mye å følge med på. Så klarer man det å gjøre mange ting på samme tid og ikke la seg stresse så fort, så er det et fint yrke. Fiskeyrket er jo absolutt en livsstil til slutt. Det blir det. Alt lenge nok på, så man blir nok alltid så færre ute og fisker seg kokfisk og styrer med det. Krype i den båten til man blir gammel, det er det jeg går absolutt ut fra. Ja. Det føles jo veldig bra å gå på jobb og levere et godt produkt som kundene er fornøyde av. Men jeg føler ikke at jeg lykkes noe særlig egentlig enda. Nei, det her er jo kanskje bare starten. Jeg bor jo på Gunnarnes, hvor vi ser sjølinja mellom Hammerfest og Havesund, og der passerer jo hurtigruta hver dag. Så hver gang jeg ser hurtigruta passere, så tenker jeg faktisk at produktene mine er ombord, og det gir meg en litt sånn lykkefølelse. Hver morgen
på sør- og nordgående, så kommer lykkefølelsen. Mm. Du lærer nå å finne ut hva man er til slutt. Det gjør man det.